Say, look, ask me, do I want a problem? No, I don't think you want a problem. I don't ever want a problem. But when they say they want a problem, I say, no problem. Señores, les voy a decir quién soy. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Mis ojos están en todos lados. O sea, ustedes no pueden hacer una puta sola mierda. Welcome to the Brocast. Say, look, ask me, do I want a problem? No, I don't think you I don't ever want a problem. But when they say they want a problem, I say, no problem. Og velkommen til The Brocast. Velkommen. Episode 3 er det vel det blir nå? Ja, fordi andre episode er to deler. Så dette blir da episode 3. Vi hadde jo besøk av Tim Henderson sist. Ja. Det ble veldig bra det. Ja, det ble bra med både fokus på mental helse, steroidebruk. Det ble litt av hvordan han havna som, eller hvordan han ble Norges sterkeste mann. Ja, det et interessant liv da. Ja, for å si det sånn. Og hvilken påvirkning alt han har tatt. Ja. Men i dag så har vi vært så heldige å få tak i en annen kar, ja, og som også har litt å si på psykisk helse, og det en som heter Trond Petter Dahl, velkommen. Tusen hjertelig takk. Velkommen. Takk. Jeg har jo for så vidt kjent deg lenge uten å egentlig ha møtt deg. Mm. Jeg har jo følt deg helt siden 2001. Ja, tenk. Du har vært med på reisa. Ja, det. Digitalt. Ja, digitalt faktisk. Vi har også kommunisert mye gjennom sosiale medier. Ja, det har vi. Fordi jeg føler jo at mye av det du har kommet med, det treffer meg også. Jeg kjenner meg igjen i mye av deg da. Så bra. Altså, jeg har jo på en måte klart meg, men jeg har likevel hatt disse fightene som du har vært gjennom, ikke sant? Både med rus og traumer og alle disse tingene som viktige da. Og det å få følge deg da gjennom en sånn prosess, det veldig interessant for meg. Mm. Du er veldig trygghet for deg, så på en måte ikke følge deg alene da. Ja, både og. Den kampen som du har på en måte vært gjennom, den har jeg vært gjennom tidligere. Mm. Og mest sannsynligvis ikke like hardt som deg. Nei, altså, det også en måte å si det på, for hver enkelt person, hva hardt? Hva dens bunn? Hva min bunn? Sånn. Ja. Vi så forskjellige. Sånn sett kan man egentlig ikke sammenligne, men jeg forstår hva du mener i forhold til det å ha det tøft. Ja. Ja. Sprekken din, altså, det var vel et brudd med en dame der, tenker jeg, hvis jeg tenker etter. Mm. Mm. Så du har jo vært ærlig om det, og samme når du forsvant litt for en stund tilbake da, på trening og ting ble tøft, og du bare liksom fuck det her. Mm. Det her går ikke. Det er veldig motiverende for andre også, da. Mm. Ikke sant? Mm. At det går an. Mm. Nei, det gikk jo, altså, det er klart, når du åpner opp en konto og blottlegger deg for hele verden, så gjør du ikke det, for du har jo 50-100 stykker som følger deg i starten. Mm. Så kontoen var jo ikke så stor. Ja, det er nytt. Men mange tenker sikkert at nå prater du til veldig mange, men det er jo ikke mer enn dem du ser. Som følger deg, som ser deg. Så det glemmer man litt av. Yeah. Yeah. Men i ettertid så har jeg prøvd å tenke at det bare 50-100 som ser meg. Og det har begynt å bli siden 17.000. Yeah. Yeah. For å ikke bli så veldig nervøs i forhold til det jeg sier. At jeg kan holde meg i kjern og snakke fra leveret da. Ja. Jeg tror det er veldig mange som føler at de kjenner deg. Ja, men det er sant. Det sier de veldig mange. Ja, altså, jeg føler jeg kjenner deg. Ja. Men du kjenner ikke meg på en måte, for at, eller jo, vi gjør det. Ja, jeg gjør det. Ja, ja. Så det er jo en veldig, hva skal jeg si, en veldig ærlig måte å gjøre det på. Ja, for noen føler jeg litt for ærlig. Det blir litt for sånn, hva jeg styrer med. Mm. Jeg husker jo tilbakemeldingen i starten, det var mye stygt jeg fikk høre. Ja. Mm. Og jeg tenkte med meg selv, jeg måtte gå rundt med meg selv, så tenker jeg, det her mennesker som skriver til en syk mann. Ja. Her er det bare å blokke. Noen folk, de bare klarer ikke annet enn å hate. Ja. Rett og slett. Men du lever på den negative energien. Ja. Men det er jo litt gjenspeiling av hvordan de selv har det da, tenker jeg. Sånn når de klarer da å se da at en mann er nedbrutt og snakker opp derlig om det, og så velger de da å sparke en som ligger nede, da
da på en måte gjenspeiler det i at de har det ikke så bra selv, og det eneste måten de på en måte føler seg litt bedre da, med tanke på at kanskje de har sine problemer, tør ikke være like åpne og ærlige om det, og da føler at det hjelper dem å tråkke på noen som er litt, hva skal jeg si, under dem da, sånn sett. Ikke at du i den grad er under dem, men at de har en følelse av overmakt da, eller at de er overlegne på en eller annen måte. Men jeg tror ikke det er noe personlig. Har det vært mye sånne fake-kontor, eller er det liksom... Det har vært veldig mye fake, og så har det vært en del ekte også som har. Men når, når det er sagt, når jeg på en måte har kommet så langt ned til bunn, at jeg lever på en suicidal måte, så hater jo jeg verden. For det som du sier til noen nettopp, du har det jo sånn som du er mot andre. Yeah. Ikke sant? Og hvis du tenker det at vi har et forgiftet sinn når vi ruser, så ser vi verden gjennom oss selv. Og hvis jeg er påvirket, så ser jeg jo verden ikke sånn som han er. Ja, det er riktig. Ja. Og det er klart at jeg har selv vært en som har tråkket andre ned. For jeg vet akkurat hvordan det er. Men det er jo for at jeg ikke hadde det bra. Jeg ville dø. Jeg ville ikke leve mer. For jeg ville ikke ha det sånn. For det var så tungt. Men det er klart, så snudde jeg på det her. Og når jeg snur på det her, så var det enkelte som ikke likte helt det. Ja. Ikke sant? Ok, hvem tror du at du er? Ja, det, og alle de her typiske du fikk, ikke sant? Det er litt rart at man skal liksom ta seg en rolle der og bare si at det er lo. Hva faen? Ja. Så er det jo det der, hva skal jeg si da? Når det er på en måte alt er så eksponert og sånn, så er det på en måte så mye enklere å sitte og kommentere på sånne ting. Ja, folk trenger å få dette fleisen, mener jeg altså. Ja. Altså, det her er noe som, altså, det her må du bare få rett i trynet, for at du må vite at sånn er det. Ja, og hvis det du gjør da, kan bare hindre en i å havne ut på, eller liksom gjøre en par smartere valg da, så er det jo egentlig verdt det. Det er verdt det. Bare en. Jeg har lagt under høydepunkt på Instagram, hvis vi snakker Instagram som plattform nå, under høydepunktet der, og når folk går inn og leser på høydepunktene, hvor mange mennesker som har lagt seg inn til behandling, fått hjelp, og er rusfri. Nå skal det jo sies, det er lenge siden det er noen jeg ikke har hørt ifra, så det kan være at det ikke går så bra, men det er veldig mange det går bra med. Og den sier det er min grunn. Ja. Nei, sier jeg, det er din grunn. Det er bare du som kan klare å beruse deg. Jeg har jo fått motivasjonen fra plass, ikke sant? Men ikke sant at jeg har fått inspirert dem til å gjøre det. Og det har vært selvlært til 1000. På den måten har jeg kjent at wow, da vil jeg bare fortsette. For mange ganger så har jeg bare lyst til å gi opp den kontoen, for det har vært tungt å helt til å måtte finne på en post, komme med noe nytt. Det har du vært litt ærlig på, va? Ja, det har jeg vært ærlig på. Sånn at folk også hadde forståelse for det. Men inni meg, så det er ikke veldig liten, kom igjen sånn, nå må du snart poste. Ikke sant? Og da går jeg heller ut, og så sier jeg til folk at jeg tar pause. Det kommer ikke noe post for meg. For veldig mange gikk og ventet på poster. Når skal du poste snart? Lenge siden jeg ser den reels fra deg, lenge siden jeg ser den video, og så videre. Men det du sier om tilbakemeldinger, det er spesielt. Skulle jeg på stranda i Kristiansand, skulle kose meg. Du vet, du har akkurat vært og trent, nypumpa, kjenner deg flott. Du har trent 6 måneder nesten hver dag. Da begynner du å få resultater. Skal sole meg, bade litt. Jeg tror det var 28-29 grader ute. Og så var det en som skrev en kommentar, noe, han skrev noe sånn. Tror du virkelig at din konto din her hjelper noen som helst? Og så bare langa ut i kommentarfeltet. Og så gikk jeg fri for strøm på telefonen. Så måtte la det ligge. Så jeg måtte bare la det ligge. Det var den verste turen jeg hadde på stranda. For jeg vet ikke, jeg ville jo få slettet den kommentaren fortest mulig. Få kontroll på det. Ja, eller svart. Men så det har vært mange ganger at det ikke er tydelig. Vi har jo noen haters vi også. Vi må jo slette noen kommentarer inn på TikTok innmellom. Ja, noen. Men det er så dumt at det blir liksom... Ja, de sitter og kommenterer alder. Det er sånn, de kaller meg en 40-åring, liksom. Ja. Og så er jeg i slutten av 20-årene. Og bare, det er sånn, det blir for dumt. Ja. Og jeg synes det bare egentlig er litt gøy sånn, når folk er litt negative til det. Fordi da vet jeg på en måte at sånn jeg er liksom lært opp til, da gjør jeg noe riktig. Fordi det er ingen som hater meg hvis jeg gjør alt feil. Nei.
De hater meg på feilene jeg gjør, men de hater ikke meg for personen jeg mm. Men hvis jeg gjør noe riktig, da hater de meg, fordi de kan ikke være den samme personen. Så det det jeg Haterne prøver. Haterne som de ordentlige fansa. Ja, egentlig. Ja, fordi det det når du får haters, så du skjønner at du har gjort noe riktig. Ja, og det akkurat det. Og samtidig så det jo noe I det at de du hjelper da, du får en lojalitet ut av verden I folkene som kommer tilbake. Så jeg har jo, som jeg nevnte litt kort I deg I bilen på vei hit, at jeg har jo hjulpet noen ut av situasjoner, bistått litt og sånne ting. Og den lojaliteten de viser meg nå på en måte ja, det nesten sånn uvirkelig å forklare om hvor sterkt bånd man får med noen da. Mm. Når man faktisk har sett dem på bunnen og vært sånn, hei, jeg skal hjelpe deg opp, liksom. Vi tar den tyngden her sammen. Du skal ikke stå alene med den. Og den lojaliteten de viser tilbake da fantastisk. Det ja, det vanskelig å beskrive hvor så det må jo kanskje du også skjønne deg litt igjen I da, på en måte at du får jo faktisk mennesker du kan lene deg litt til som veldig lojale da, fordi du har vært den du har vært for dem, og hjulpet dem ut da, på en måte. Ja. Du har jo vært gjennom noen behandlinger. Gjennom, ja. Hvordan vil du på en måte, altså mest sannsynlig så den siste den beste, I og med at du rusfri fortsatt, men hvordan vil du sammenligne behandlingstypene gjennom året? Liksom, var det bedre før? Det verre nå? Eller det bedre nå? Det jeg kan si at de har blitt mer profesjonelle nå, etter også rusreformen kom. Der også det blir den klassifisert som en lidelse eller en sykdom. Da blir det behandlet på en annen måte. Men så det også noen ting som vi snakket om I byen på tur hit. Behandlingstiden for kort. Og ettervernet fungerer ikke. Og det klart at når mennesker som regel uføretrygda, ofte og gjerne dem som også sliter med rus, selv om vi har rus I alle klasser, så kommer de inn I behandling, og så går det 3 måneder, så mister de halve trygda si. Så reiser de ut. For de kan ikke være blakk. Ja. Jeg har litt annen måte å tenke på. Det samme å være helt blakk I 2 år for å bli rusfri. Ja. Så gjør jeg det. Men igjen, min første behandling var paragraf 12. Da sona jeg en 3-årsdom I Tromsø for organisert kriminalitet, innførsel til landet da. Fikk jeg en 3-årsdom som min første dom, ikke så artig. Søkte da på paragraf 12. Det betyr at du kan sone. Soning eller I behandling. Yes. Og, for, ja, jeg hadde jo ikke tenkt å bli rusfri. Jeg ville bare ha lettere soning. Selvfølgelig. Og kom under noe som heter terapeutisk samfunn. Og ja. Det en type... Det veksthuset, typ? Ja, det veksthus. Eller, ikke bare gjøpt, men... nå står det stille for meg. Det den hardeste formen for, for behandling. Ja. Det veldig mye struktur. Ja, det noen gestaltterapi, og det hardt. Det hardt. Det liksom militært. Det, men igjen, så gikk det noen år, jeg var vel 27 da, før jeg søkte hjelp på nytt. Da hadde jeg fått en datter. Og de første leveårene til henne, så gikk det veldig bra med meg. Men så kom rusen. Jeg begynte å lure, jeg begynte å lyge, jeg begynte å spise tabletter I skjul, jeg gjorde alt det her. Så sa mora til meg at du får velge mellom oss eller rusen, tror jeg. Og da tok jeg meg en kjempefest på 3-4 uker. Dummet meg ut, var utro, gjorde tingene der. Det var ikke noe returbillett da. Og du vet, da har du kommet dit hen at du rocker med dine indre verdier. Det å være far til sitt eget barn. Ja. Når det ikke det lykkes, så det ikke vært en dritt. Nei. Og da gikk det fort ned. For vi alle, når vi får et barn, vi tenker at jeg skal gi det barnet her det jeg kjærlig. Og så gir det faen meg akkurat det samme. Ja. Det jo liksom miljøtillært da. Ja. Og så etter det har jeg bare kjempet. Ja. Etter det har jeg 6 behandlinger. Og det her var I 2015. Så fra 2015 til 2024, på 9 år, så har jeg altså da 6 behandlinger. Så jeg har ikke gitt opp. Nei, absolutt ikke. Og det vil jo si at jeg har vært mer I behandlingen enn jeg har vært ute. Ja. Ja.
Og så regel så orsker man jo ikke etter en behandling, eller to behandlinger. Man gir opp. Men det når du gir opp, at det til slutt sitter. Hvor var det du var inn i 2021? Da det gikk så bra. Ja. Jeg bodde i Sønnefjord. Endte til slutt opp i en gapahuk. Jeg hadde ikke sko engang. Jeg gikk på arbeid. Bare fikk mat på en sånn der møteplass for narkomane en gang i døgnet. Så jeg fikk alltid litt ekstra. Var det nedverding å dra litt til? Det var nedverding generelt at folk gikk store omveier i deg i møte. Ja. For pandemien holdt på å komme da også. Og der kommer det en narkoman som ser veldig syk ut. Ja. Med barfota. Så hadde jeg også gått litt til sies. Ja. For å være ærlig. Men det var ikke noe kult når ungdommer spørte etter deg og ropte narkoman og sånn. Det synes jeg var litt sånn... Da har du dratt den så langt som det er mulig da. Ja, det var ikke mer å gå på. Nei. Jeg var levende død. Ja. Ja. Så reiste inn til Ara i Kristiansand. Stod holdt meg fast i en stolpe utenfor avrusningsposten. Og den kommer med sånne store hvite bekledninger med store skjermer over ansiktet. Ja, på grunn av covid. Ja, ja. Jeg så just at jeg skulle reise til Mars. Ja. Og da tenkte jeg, shit, jeg må jo bestå den testen nå. Ja. Jeg er ikke sikker jeg kommer inn. Nei. Nei, da fikk det fint. Og derifra ut så, ja, så er det 600 dager nykter. Da kjente jeg på å få tilbake dopamine, jeg kjente tilbake det her lille brusing av sommerfuglen i magen. Den kommer etter cirka 3,5 til 6 måneder. Litt individuelt, hvor mye dopamin du... Livsgnisten, liksom? Ja, hvor mye dopamin du har brent bort. Men når du tenker en god tanke, så kjetter det i magen. Ja. Mm. Når den kom tilbake, det har ikke vært der på masse år. Mm. Men du vet, jeg tenkte han jo bort med en gang. Ja, jeg fortalte ikke det. Nei, bare, hva er det her? Er det her? Og så var det borte. Men det kom mer og mer. Men så var jeg så dum at jeg begynte å jobbe i pub. Ja, som bartender. Det tenkte jeg faktisk på. Mm. Når du postet at du hadde fått deg jobb. Mm. Det er det så lurt. 6 måneder stod jeg bak puben uten å røre en dråpe. Mm. Men alkohol har ikke vært tingen min. Så det var ikke et problem. Nei. Men det gjorde noe med meg som person. I underbevisstheten. For jeg var bare sammen med mennesker som ikke på en måte ønsket å ivareta sitt eget liv. Nei. Forstår dere meg litt? Ja. De som, selvdestruktive. De som står i kø før du åpner. Ja. Og man blir jo de man er med konstant. Så hvis man er med noen folk hele tiden, så blir jo du neste mann i rekka. Og klart, skal du være en god bartender, så må du være i menneskene. Oppe i menneskene, og du må kjenne dem. Du må huske dem for ting, sånn at de hele tiden handler hos deg. Og dem som kom inn klokka 11, når vi akkurat åpnet, det er jo på en måte, jeg skal ha gjort noe helt annet. Og så ivaretok jeg en person som var gått i tilbakefall, en venn da. Og det er klart, du må ta vare på deg selv, for du kan hjelpe noen andre. Ikke sant? Og jeg var ikke sterk nok da. Så det var skjedde en par tre ting der som gjorde at jeg sprakk. Ja. Og det er klart, det har jeg lært av igjen. Så du lærer jo hver gang underveis i livet. Mm. Som jeg sier, det er tilfrisning. Det handler ikke om den dagen du drar inn i behandling, og så er du ferdig når du drar ut. Det er den dagen du drar inn i behandling, og til du er i graven. Så lenge det er tilfrisning. Det er helt tilfrisning, ja. Ja. Men mange tenker det at den skal bare på behandling og bli frisk. Så er det ordnet. Når den går ut døra, så er den frisk. Og den dagen du sier du er frisk fra avhengighet, den dagen sprekker du. Ja. Men det er jo sånn som altså, en tilfriskning som narkoman er jo litt annerledes kontra psykiske plager, da. Altså, psykiatri. Det er jo ofte blandingsdiagnoser i et rusmisbruk. Hvordan står du der? Hvordan, Jeg husker jeg kom inn første dagen i Kristiansand, så satt jeg meg ned i gruppa, så sier jeg bare rett ut. Jeg tror jeg er psykopat, sosiopat, narsisist. Jeg er sikker på alt. Så ser han det ut på meg sånn, så sier han, Trond, du er ruset. Da er du alt det. Ja, ja. Det er sånn. Da er du hele linja. Ja. Men når du sier det, så, så går rus hånd i hånd med mental helse. Rus og psykiatri er det samme. Altså, jeg kan jo bare sammenligne med meg selv. Jeg har slitet mye psykisk de ti siste årene. Og har jo nylig vært i behandling på et traumesenter. Hvor jeg opplever at
jeg har selv medisinert meg til den elendigheten jeg var i. Altså, det min egen feil at jeg går rundt med angst hele tiden. Det min egen feil at disse traumene dukker opp. Det min egen feil at jeg ikke sover, fordi jeg har dyttet meg medisiner. Så da min opplevelse når jeg kommer dit, slutter på alt av medisiner. Da hadde jeg også tillegg da, et halvt år i forveien sluttet på antidepressiva. Anfallene ble borte, jeg fikk den rette behandlingen, altså alt forsvant, og så sitter jeg her i dag og liksom har ikke angst, tar ingen medisiner, ingenting. Ja, da snakker vi, jeg hadde 12 innleggelser i 2022 på AUS, det en i måneden. Det. Mm. Ja, bare siden av kamera. Hva skjedde nå? Nei, kameraet stoppet fryst. Ja, og da at man faktisk klarer da å opprettholde sykdommen ved å ta feil medisiner. Der det startet. Men ingen hadde fortalt meg, ikke legen min heller, at man kunne få angst av beroligende medisiner. Og de bare skrev ut, liksom. Ja. Jeg har en sånn der, jeg har fått en, altså, jeg stoler ikke på de medisiner lenger. Ikke med mine opplevelser av det. Rett og slett. Altså, der jeg var, det var ikke noe medisinering overhovedet. Altså, det var bare samtaler, kognitiv terapi, altså det var liksom, det var veldig sånn psykoterapi forte da, eller hvis jeg skal sammenligne med det, altså det var så sterkt da å være der og ikke påvirke av noen medisiner da får du liksom resultater da mm. Jeg gleder meg å høre at du sier det siden jeg skal inn på traumebehandling ja, jeg catchet det at du skulle inn der og da var det veldig viktig for meg egentlig å fortelle deg min opplevelse av det altså fordi at det merker jeg også stor forskjell fra før du gikk inn der kontra etter ja. Det en helt annen livsglede som ikke eksisterte før du var der altså jeg, liksom... for å si det sånn da jeg var jo der på et sånt en inntakssamtale i 2022 sikkert ja. Da og da det ett års ventetid når jeg var der, sammen, eller jeg ble kjørt litt av faren min når jeg var der så trodde jeg ikke at jeg kom til å være i livet når jeg skulle inn der året etter. Altså, du er jo... men jeg har en opplevelse av deltakelse i egenbehandling da. For at jeg har vært 100% deltakende i egenbehandling. Jeg har til og med liksom vært på forelesninger utover det som er der liksom. Og en som har hjulpet meg mye, det en som heter Jordan Peterson. Han er jo en psykolog, kanadisk psykolog eller psykiater eller sånn. Fordi at jeg hadde inni meg altså et eller annet monster som bare måtte gravlegges. Og det måtte gravlegges når jeg var der, jeg hadde 3 måneder med. Og han beskrev det veldig greit sånn at, og det det som løsna hele greia for meg, det var sånn starten var da han sa det at det bedre å være en kriger i en hage enn en gartner i en krig og jeg har lest bøker av han jeg har vært på forelesning med han altså det han knakk den der PTSD-koden min da bare på 5 sekunder på YouTube liksom jeg lurer på en ting når du reiste inn på inntil traumebehandling. Ja. Visste du da hva som var dine traumer, eller fant de ut dine traumer? Jeg var veldig klar over tingene mine når jeg kom dit. Fordi at jeg gikk jo i traumebehandling på DPS i 6 år uten å få noe hjelp. Uten noe bedring. Altså, det ble bare verre og verre og verre. Og da klart, da må du jo inn et sted. Til slutt. Og jeg spurte etter det hele tiden. Altså, jeg må ha et annet alternativ enn det her. Altså, du må komme med noe annet. Og jeg måtte da bli ufør og alt dette først, før jeg fikk den muligheten. Yes. Så, ja, det var en kronglete vei. Ja, altså, den har vært kronglete, men den er godt, da. Jo, den er godt, og du har lært mye underveis. Ja, altså, det er bare flaks at jeg liksom lever før jeg, da. Mm. Ja, jeg liker så. Men igjen, det er godt å høre deg si det, og spesielt du forklarer han som en annen person. Ja, fordi jeg har jo stått litt på sidelinja gjennom før og etter, da. Og ja, hvordan skal jeg forklare det? Det er liksom... Altså, du var jo der typ dag 1, og så når jeg kom ut igjen nå. Ja, det er jo litt sånn typ som at en person som sitter inne i et mørkt rom, begynner å skru på lyset, og så begynner å reise seg opp fra sofaen, og så begynner å kanskje sette på plass litt ting i leiligheten, og så går ut døra, da. Det er liksom litt sånn... Hvis jeg kan bruke den metaforen, at det føles ut som at du lå inne i ditt eget hode, og nå er du mer sånn,
Ja, det är som en ny energi på en måte, en ny glede. Det är sånn du ser det, det är sånn du är inne. Mye blir det generelt rundt folk, sånn som det är. Du var litt mer sånn, litt mer på før. Det var litt sånn, ja, det er nesten... Altså, jeg stoppet folk til jeg var ute og kjørte bil og sånn. Så det litt sånn... Altså, ja, altså, jeg var der liksom. Ja, men det det du følte, du følte den energien, men nå er den på en måte borte da. Så nå føles det litt mer sånn... Ikke at det var rolig å være rundt deg, men det du føler at du mer roligere å være rundt nå. Ja, men, altså, jeg kan ikke få skanner hos den plassen bedre mer, altså der jeg var. Så det er så livsomveltende da, hvis, du, hvis du gjør jobben din da. Og, det, og når dere spurte om det her med behandlingsplasser, altså uansett plass du på, så hører mange si, nei, plassen er så dårlig, det gikk ikke. Altså de skylder på behandlingsplassen for at de fortsatt ikke klarte å bli rus og gjeldig frisk. Det veldig enkelt, ja. Ja, ikke sant, det jo det de fleste gjør, eller jeg hører veldig mye, eller mange sier det. Men det handler jo ikke om plassen, det handler om deg. Det jo du som skal gjøre deg selv rusfri. Ja. Det med deg jo bare nøkler, og undervisning, og forklare. Og du sier du gikk all in. Jeg gikk også all in i Kristiansand. En diagnose jeg ikke kunne tenke meg, eller jeg kunne egentlig ikke tenke meg noen, men det personlighetsforstyrrelse, borderline personlighetsforstyrrelse, BPD. Det tror jeg ekstremt slitsomt å ha. Ja, og det er noe som går igjen hos de som ruser så mye. Du vil også... ha en personlighet for hver eneste person du kjenner. Jeg skjønner. Og det er sikkert også derfor de med avhengighet sliter meg akkurat å få den type diagnoser da. Det er derfor jeg knytter ofte utredning opp mot de som ruser seg. Men jeg synes også det litt feil at de kommer tidlig med utredninger. Alt for tidlig. De må ha vært rusfri i en viss tid. Nå tar de dem jo inn bare etter 14 dager. Herregud, de vet jo ikke hvem de er før de skal inn og ta utredning. Nei, og det er sånn de har diagnose 6 måneder innen behandling. Det føler jeg er litt sånn tidlig å avklare, og det kan jo liksom på en måte slå litt feil ut også, da, for da kan de tenke at ok, greit, da har jeg svaret mitt på hvorfor jeg havner her. Da. Da kan jeg bruke det, liksom, da er det grunnen. Da er det liksom, ja, det er svaret på alt. Og da blir det litt sånn å skyve egentlig det reelle problemet under teppet, føler jeg da. Men når liksom face at, hei, det du som har tatt valget, det du som har gjort det, det sånn det Vi må se hvordan du når du ikke i den posisjonen der, før vi kan avgjøre hvem du som en person. Fordi du ikke deg selv når du i en rus. Men la oss si da, at du rusavhengig, og så får du behandling. Og så viser det seg at du har en personlighetsforstyrrelse som gjør at du må ta beroligende, for eksempel da. Ja. Da du kjørt. Jeg ikke sikker på det. Altså, ja, og Berga jeg da. Ja. Fordi at jeg livredd for disse medisinerne. Ja. Altså, jeg ble avhengig av morfin på sykehuset en gang. Og da fikk jeg valget. Jeg kunne trappe ned på 2 år, 1 år, 6 måneder, eller jeg kunne gå cold turkey. Ja, jeg går cold turkey. All ære til de heroinistene som har lagt seg inn på avrusning. Altså, fy faen. Det er den heftigste opplevelsen jeg har vært med på noen gang, altså. Men, Shit! Og jeg var ikke forberedt på det i helt tatt. Men de, ikke helt tatt. Altså, når jeg gikk inn døra hjemme, så var det sånn. Og så var det bare å spy en uke strekk. Jeg har hørt også alkoholikere har det ganske tungt når de inn på avrusning. Som de i hvert fall i starten. Fordi de kommer gjerne inn med ganske høy promille. Og så er jo den eneste på en måte løsningen å bare kutte det rett ut. Så jeg har hørt at det veldig mange som har sånn medfølelse for alkoholikere inn på en rehabiliteringssenter da. Alkoholiker som kommer inn på avrusning, er som regel den personen som du ser hvordan skal man bruke ord for at det skal bli riktig du ser han er mest skadet ja, fysisk mest plaget av problemet. Fysisk og psykisk er helt nedkjørt hjernen gulsot lever, altså den klarer nesten ikke å gå over gulvet med en kaffekopp at det mer kaffe igjen i koppen når de fremme. Ja, alt skjelver, alt går. Altså, men de også de som blir fortest frisk. Ja, ikke sant. De bruker 3 måneder, og så de som en ny mann i forhold til det de kommer inn. Men de gjør det litt vanskelig i forhold til det med at rusen deres er så tilgjengelig. Ja. Den er rett på å trynne dem hele tiden, og så er det så sosialt akseptert, og nesten sånn
Ja, du skal drikke på nyttårsaften, du skal drikke på julaften, du skal drikke på søndag. Hver gang det er noe hyggelig, hver gang det er noe sammenkomster, så er det alkohol. Ja, ikke sant? Og det, det tenker jeg må være litt i tanke, med tanke på det du snakker om ettervern og hva som skjer etter behandlingen. Da. Ja. Så er jo det, må jo det være en av de tøffeste tingene, sånn, med unntak av det å gå av rusen som alkohol, da. Og liksom ha det så trøkket opp i ansiktet sitt til enhver tid. Og klare å motstå da, uten å sprekke, det må vel være ganske vanskelig, tenker jeg. Ja, det må du jo, for det er jo, altså jeg da som har kryssavhengighet, som betyr at jeg er avhengig av alt, men ikke alkohol da, det har aldri vært greia mi. Mm. Hvis jeg skulle ha da alt av benzosorter, alt sånn stående inne på Rema 1000, eller sånn, altså det sier seg selv. Ja, du hadde jo gått rett for... Jeg måtte jo få noen andre til å handle for meg. Ja. Jeg kunne ikke. men det er klart, det spørs jo hvor langt du har kommet i prosessen din. Ja. Men tilfriskning, det er litt viktig å få med. Det synes jeg er veldig mange måler det i tid. Det er noe på hurra 2 år, hurra 4 år. Ja, det er greit. Men det er jo innholdet i dagene som er viktig. Det er jo det som er livet. Ja. Sant? I stedet for å være opptatt hvor lenge du har vært det, men hva har du gjort i den tiden du har vært rusfri? Du må fylle det med bra ting. Du må fylle det med ting, ikke sant? For du skal ikke bare telle tid. Det er ikke det livet handler om. Det er ikke som å slutte å røyke, liksom. Nei, det er ikke det. Det er ikke bare å telle dager. Nei. Så, slutt å snuse på dagen, liksom, og så tenker du... Skal aldri slutte å snuse. Ja, det skal ikke jeg heller. Ja, jeg var faktisk ganske bestemt på å starte å snuse, egentlig. Ja. Så du å starte? Ja. Men det er liksom... Barnen min snuste, onkeren min snuste, fetteren min snuste, broren min begynte å snuse. Så er det liksom sånn, ok, da er jeg neste rekke, liksom. Jeg begynte å snuse for typen til søsteren min snuste. Ja. Det var jævlig tøft ut. Ja. Jeg husker jo, jeg spurte pappa alltid, for jeg var jo sånn kjærlig, så drev han og bakte snus og sånn, så var jeg sånn, hva smaker egentlig snus? Så han tenkte sånn der, ja, nå har du spurt så mange ganger, vi var på hytta. Hvor gammel var du da? Da var jeg, fy faen, jeg var under 10. Så han tok og bakte den tenna til meg da, og bare, vær så god, her har du snus. Mm. Og jeg puttet den oppi, og han hadde jo med bevisst ikke lagt den på bakken. Run. Fordi jeg nå da, i etterkant, når jeg har blitt litt eldre, så tror ikke jeg han lagde den helt kompakt. Så når jeg puttet den opp i kjeften, så splettet det inn i hele munnen min, ikke sant? Så jeg lå jo bare med hodet ned i bekken og bare renset munnen. Men apropos morsom historie, du sa du hadde noe... Ja, mange gode historier. Ja. Veldig mange gode historier. Min mor gjorde det samme med meg, snuser resten. Mm. Og det er egentlig bare fordi at jeg aldri skulle finne på å gjøre det. Mm. Jeg kostet jo opp sin gris. Ja, det var litt den han også hadde. Det er sånn... Han sa til meg når jeg var sikkert sånn 14 år eller noe, hvis jeg tar deg og drikker alkohol, så kommer jeg til å sitte og drikke med deg resten av kvelden, og så vekker jeg deg klokka 6-7 på morgenen dagen etter til en løpetur. Så skal vi se hvor gøy det er å drikke alkohol da. Jeg tror ikke jeg drakk før jeg var sånn 18. Nei, jeg gjorde heller ikke det. Nei, jeg var egentlig ganske flink sånn sett. Men, psykiatri skal vi snakke om, og mentalitet som mentalt, det går, som sagt, i hånd. Med identitet. Du mister jeget, anyways. Du har vært deg selv på mange år, og du spør deg selv i påvirket tilstand, hvem er jeg? Du får ikke noe. Nei, det er ikke noe dybde der da. Det er ikke noe dybde der. Selv en som ikke ruser seg, har vanskelig for å svare på hvem man er. For man er jo bare den man er til vanlig. Du må være ganske bevisst da, til stede. Ja. Så veldig mange mister det, og det er jo klart, det må du finne tilbake til hvem man er. Og det gjør man jo bare med å være. Mm. Og tilbakemeldingen fra andre. Ikke sant? Ja, man er jo avhengig av tilbakemeldingen fra andre. Ja, for å forstå. Ja. Mm. Og derfor brukes det veldig mye i behandling, speilingsgruppe. Hvordan vi opplever hverandre. Og det synes jeg er en veldig kjekk ting. Men det skal gjerne gjøres når du har vært i behandling en stund. Ja, du skal være litt indoktrinert. Ja, det er nesten samme ord jeg skulle spørre om. Jeg kommer sikkert til å drite meg når jeg prøver å si det. Institusjonalisert. Sånn å være institusjonalisert. Hvordan forebygger de det i en behandling? At folk blir det? Eller er det ikke noe særlig fokus på det? Jeg prøver å komme seg ut på tura. Gjøre ting. Du lever liksom... Husk, private behandlingssteder er det jo mindre av noe. For etter den nye lovhjemmel. Der de ikke fikk statsstøtte. Så da har de mistet masse.
masse private plasser. Private plasser, der er det noen som har veldig god økonomi og bruker veldig mye tid på å reise rundt. Jeg husker når jeg var på den paragraf 12-soningen, da var vi 17 dager ute i Lofoten. Med nydelig vær. Jeg følte ikke jeg var i behandling. Ja, altså, det var jo terapi, alt. Men så kommer du da på en, hva jeg var på Vik her, på Elverum. Det var aldri noe å gjøre. For de la aldri penger i det. Nei. Så jo mer du er inne på plassen, jo mer institusjonelt blir du jo. Men så kan du jo bruke permisjonene som en del av å komme seg ut. Men jeg har jo kun vært i fengsel, eller i behandling, nesten. Så jeg har jo like mange dommer, sonerling, like mange ganger som jeg har vært i behandling. Så ja, jeg er nok institusjonert. Akkurat det der kan jeg. Ja, du vil vel tilpasse deg ganske fort, jeg tror. Ja, det jeg ikke kan. Det er det. Det er livet. Ja. Det er det jeg må få til. Alt andre, ja. Ja. Men tror du det er altså at det er type, altså er det den psykiatridelen som gjør at det er vanskelig? Eller er det liksom bare det at du har sittet mye inne, du har vært i mye behandling? Altså, jeg merker jo når folk, jeg har en jeg kjenner veldig godt som har vært i forvaringsdomt, sant? Det tok ganske lang tid etter han var ferdig til han normaliserte seg. For du legger til en del uvaner som du gjør celler, overlevelsesinstinktet. Så tar nok en god stund. Mange av dem trenger jo virkelig behandling etter en sånn type soning. Det er ganske tungt, det greiene her, altså. Så er det jo... Har du sett det bildet av Trond når han var på kjøret? Nei, jeg har kanskje sett noe. Det er så demonisk at det er helt vilt. Jeg var død innvendig. Det var det, altså. Men dere må huske det at jeg ville dø. Ja. Så... som jeg sa i sted, når du ikke kan være far til ditt barn, så rokker du med indre verdiene du har. Og jeg mener det at det er veldig mange måter å ruse seg på, men jeg ruser meg med en selvskadelig måte, sånn at det er selvskading. Mange ganger så renser ikke jeg gjennom bomull, sånn som vanlig. Jeg bare skjøter. Det var ikke sånn snik. Blodpropper her og der i høyre arm, måtte åpne opp armen, så vidt jeg holdt på å miste den. Forgiftning, lever, nyre, alt stoppet av indre organer. Jeg lå 4 dager i koma. Da hadde jeg fått i meg et slags giftstoff som skal være i våtserviettene til Statoil. Så jeg så 3 overleger og så på meg når jeg våknet etter 3,5 døgn. Og bare, fy faen, at du klarte det der. Det innestoffet der tar livet av 20 sauer. Det du har fått i deg. Jeg har levd hardt. Jeg har levd på kanten. Men så er det så rart, for hver gang jeg blir kjørt i ambulansen, kommet inn på kutten, så vil jeg leve likevel. Ja, for det jeg tenkte på nå, var liksom, når du er så langt nede, hvordan fant du igjen motivasjonen til å liksom fighte da? Det er jentungen. Ja. Da lykker jeg. Jeg kan ikke. Hun kan ikke miste pappaen sin. Har du kontakt med henne i dag forresten? Jeg snakker med henne nesten hver dag. Ja, okay, Gud, takk for at det finnes Snapchat. Og at vi kan se hverandre. Sånn at jeg har sett henne hver eneste dag. Ja, så av og til går det nå 3 dager, men nå begynner hun å komme opp i din alder, nå er mye med venin, sant? Men nå hun plinger på når hun er i byen med venin, og ikke bare når hun kjeder seg, men også når hun gjør ting. Så at jeg får være litt med på det. Det er jo ta del av det også. Jeg tenkte jeg skulle reise oppover noe med et par måneder til. Jeg må komme litt i gang med behandlingen først, og så reise opp. Men mitt første møte med psykiatrien, det var min mor som tok meg med til BUP, barn- og ungdomspsykiatrien, alder av 14 år, og sa hjelp han her. Hva mente hun var galt? Jeg fikk sånn. Nei, hun mente vel at jeg har vært gjennom veldig mye som barn. Og det må jo si å ta meg med dit. Så jeg gikk inn til den psykologen der, jeg husker det, jeg var 14 år, så jeg tenkte det at han, jeg visste ikke hvordan psykologen funket og alt det her, så jeg tenkte bare at han skulle gi meg en diagnose, så kunne jeg gå. Så vi ville sette oss der og prate, så det orker jeg ikke. Så jeg orker ikke dra dit mer. Så jeg fikk stigmatisering, så jeg dro aldri mer dit. Og du kan si, når jeg var 35 år, og det begynte å gå skikkelig nedover med meg,
selvskading. Da hadde jeg altså da tre suicidale forsøk. Ja, overdoseforsøk. Tok dem overdose, ja. Altså, da, den ene gangen for å forsikre meg, så hadde jeg laget jeg hadde på innerlomma, i tilfelle noen skulle finne meg. Ja. Og noen fant meg. Så jeg våknet i senga på sykehuset på Rytø. Og så tenkte jeg, ok, jeg har den andre på lomma. Så jeg gikk inn på toalettet på sykehuset, og satt den. Jeg tenkte, nå har de ikke noe sjans. Men så, før jeg treffet senga mi, der jeg skulle legge meg og sovne inn, så hadde jeg jo da svimt av. Så jeg lå jo på gulvet. Så han mann som hadde senga på andre siden, hadde jo trøkt den røde tråden. Ja. Så den selen hadde jo nesten... Var det ikke han som redder da? Ja, det, ja, ja, han måtte jo trekke inn tråden. Ja. Så bestemt var jeg for å ta livet mitt. Ja, ja. Jeg lurer på hvem jeg så våkket over meg i alle de årene her. Jeg har jo for så vidt, hvis vi tenker på genetikk og rus, alkohol, så har jeg jo fra begge sider. Avhengighetsgenet. Fra begge sider. Ja. Oppi greien da. Det er det ene. Så har jeg jo da vært, som sagt, hadde en tøff barndom. Ellers hadde jeg ikke blitt tatt med til den til BUP. Men igjen, fra det jeg skulle tilbake til, da jeg var 35 år og ga opp livet. Fra å eie leilighet, hadde alt på stell, drev eget treningssenter, utdannet personlig trener, hadde alt. Fått unge, fått det jeg skulle ha, og så gikk alt til helsikken. Fra en dag til neste dag. Da var det inne og ute av psykiatrien. Og da var det sånn at jeg gikk så tungt på amfetamin. Da jeg hverken spiste eller drakk. Så jeg gikk jo inn i psykosa. Jeg gikk jo inn og ut av psykosa hele tiden. Og det var en overleggelse til meg det at det, vanligvis husker man ikke en psykose. For man er en psykose. Men jeg kunne huske mine. Så jeg husker en gang jeg kom inn på... Da må du synes at det var kjemperar da. Nei, han synes jeg var artig å prate med. Ja. for det er faktisk mulig å huske litt av psykosen. Ja. Ja. Men jeg hadde også tendenset til å komme ut av det. Teknikker. Men av og til så klarte jeg faktisk ikke det, for psykosen var så sterk at jeg på en måte ikke hadde en sjanse til det. Jeg trodde det jeg så var sant. Det var virkelighet. Men så har det alltid en liten stemme inni deg som kan si at Trond, tenkte jeg noe litt om er det her realitet? Ja, ja. Så sier jeg enten ja eller nei. Ja. Så ofte sa han nei til meg. Heldigvis. Kan bor fly? Nei, det kan ikke fly. Og nei, så har jeg 13 innleggelser på psykiatrisk, og det går i utgangspunktet på at du drar dit og henter deg inn. Og så drar du ut, og så fortsetter du igjen. Ja, men det er forskjellen på tilfriskning og ikke da? Ikke sant? Det er sånn et hardt rusliv. Og da må de ivareta deg en viss periode, og så henter du deg litt inn. Du får mat, du får sove, du får litt truksal og sånne ting, sånn at du lander som et aspeløv, ikke sant? I forhold til psykosen, og så sender de deg ut igjen. Så jeg husker jeg kom inn en gang, så satt det lite sånn kort dame i en sofa, en sånn same jente i 50-årene. Så sier hun når jeg kommer at nei gud, er det presten som kommer? Så tenkte jeg, ja faen, jeg er prest. Ja, de er bare... ja det er det, sier jeg. Så satt jeg og pratet med noen sant, en og en halv time. Og vi hadde de dype samtalene. Og da kom jeg meg ut av psykosen, skjønner du, for jeg var jo prest. Ja. Så jeg gikk fra å være i psykose til å være prest. Helt til de ropte på meg, Trond, skal du ha medisinene dine? Så sier hun, spist pressen også medisiner. Ja, du bare sa ja det da. Hæ? Du sa bare ja. Jeg sa ikke noe, jeg bare gikk. Nei, det er mange gode historier oppi her. Ja, du nevnte jo noen psykosehistorier. Ja. Det er jo morsomt når man overlever og kan fortelle om dem. ikke sant? Det er sant. Det er sant. Men det er jo forferdelig å være i det. Det er det. Som regel... så kan folk gå i psykose av sjokk og andre vanlige ting. Men når det kommer til stoff, så har jeg lest mer om at det kommer på grunn av mangel på søvn og mat. I hovedsak søvn. For da blir virkeligheten fortrengt. Er det ikke 7 dager egentlig? Uten søvn, så er det... Ja, så tror jeg det enda kortere hvis du ikke spiser. Og ofte ble jeg ringt når noen gikk i psykose. Fordi at jeg vet hvordan jeg skal snakke med dem. Ja. For det handler litt om det. Jeg har vært så mange ganger i dem, så jeg vet det. Jeg blir en guru på psykose. Psykoseguruen på Instagram. Nei, det var en gang... det her er vel en... Ja, det var... Ja, da det gikk som verst, som jeg nevnte flere ganger. Jeg hadde vært våken i 4 dager da.
visste ikke drukket, fikk ikke med vann, ingenting. Så satt jeg med en iPad. Og så har det seg sånn at jeg har jo tidligere blitt dømt for en organisert kriminalitet. Og i rettssaken da sa politiet at de hadde avlyttet meg i 3,5 år. Og da, da er det jo snakk om telefonavlytting, og jeg husker jeg så bilen stå bort i gata, for jeg drev jo ganske stort. Men jeg vinket bare til dem, sånn at de skulle føle seg dum. Men det å vite at du har noen som følger med deg, det gjør jo noe med deg. Men jeg opererte også som at jeg hadde dem etter meg hele tiden. For du må tenke sånn, ellers så blir du tatt. Og de sa jo i retten, for at politiet blir jo avhørt av alle i retten, hvordan kommer dere fram til en arrestasjon? Ja. Og da måtte de fortelle forløpet. Og når jeg slapp ut av fengsel, så kommer den pensjonert politimannen til meg og forteller han det at vi har holdt på i 2 år etter du var ferdig soning og spanet på deg. Helt bortkastet tid. Ja, det var det virkelig. For jeg fikk barn da. Ja. Jeg hadde tatt det kul. Ja. Så i den forbindelse, når jeg går i psykose, så er det lett knyttet opp mot at jeg blir fulgt med. Ja. Forstår du? For at jeg har blitt fulgt med. Ja. Så det ligger liksom latent i hodet mitt. Det er ikke bare mye for du vet at de heter det. Og jeg, når du ikke jeg spiller med rene kort, så er det lett at det er det som skjer. Ja. Så da kan jeg lett begynne å krangle med telefonen min eller iPaden, for at den er overvåket. For det har det vært tidligere. Ja. Men da jeg ble arrestert i 2003, da hadde vi ikke sånne type, eller da hadde vi jo Sony Eriksson og de her. Ja. Det var ett ring. Og da skjedde det ikke noe mer. Da koblet de seg på. Mm. Nå kobler de seg på kamera og hva de vil, når de vil. Ja. Så satt jeg nå der, og psykosen kom mer og mer. Jeg satt med en iPad, og det var sånn at iPaden og jeg jobbet mot hverandre, så på selve skjermen så skulle jeg gå ut, men han ville ikke gå ut, han skulle inn på bilder, sånn at han jobbet så jeg trakte med flere fingre samtidig. Ja, til slutt så knekte jeg iPaden i bordet, ja. Så jeg ikke torte mer, og da la jeg meg ned på gulvet, for da visste jeg, da er de rundt huset her da, og følger med meg. Så jeg la meg ned, og jeg ålte. Og jeg mener, når jeg ålte, jeg var så lavt at jeg løftet ikke knærne mer enn 5 cm for hver åling. For jeg tenkte at, ok, jeg går bare til hoveddøra, og så tar jeg hendene opp. Og så sier jeg bare at jeg gir opp. Så jeg ålte meg sakte bort, sånn at det ikke skulle skje noe, ikke sant? Og åpnet døra, opp med hendene, og ga meg opp. Og der sto jeg. På en sollys dag, og fuglene kvittret med hendene over hodet. Hæ? Ikke noe politi? Ikke politi, ikke. Ingenting! For det var fuglekvitter. Ja. Og klokka var 12:01 på formiddagen. Kom du litt til deg selv da? Nei, det gjorde ikke det. Jeg tenkte at noen hadde vært lur. Det hadde gjort seg en annen plass. Mm. Du var ikke opp og blitt... Men jeg begynte å tenke at nå er du ute og tøver, tror jeg. Så gikk jeg derifra. Så gikk jeg ned på bensinstasjonen og kjøpte meg en cola og en bolle. Og det gjorde at jeg kom ut av psykosen litt, for da fikk jeg inn meg næring. Mm. Det er det jeg sier. Når folk er i psykose, få i dem mat. Mm. Få i dem druesukker. Noe som tar opp fort. Mm. For det er ofte mangel på mat eller søvn. Ja. Og snakk til dem med en rolig stemme. Og det første du skal gjøre, det er å vise at du ikke er en fare. Mm. Fordi at den som er psykose ser på ting som en fare rundt seg. Alt er farlig. Fordi at en som er psykose, han er redd om omstendighetene. Ja. Eller omstendighetene er imot han, ifølge han. Veldig vare på det. Nei, omstendighetene er imot han. Ja. Men jeg har også opplevd det her i ædru tilstand, der noen ønsker å drepe meg og går inn for det. Mm. Så det som skjedde med meg og den følelsen, vil du også fortelle litt om det? Ja, gjerne det. Ja. Det var under 3-årsdommen i Tromsø. Mm. Og det er høysikkerhetsfengsel der. Faktisk et av landets sikreste. Etter den ble bygd opp igjen på nytt. Mm. Så veldig mange av de store kriminelle ble flyttet over rundt omkring i Norge for at de skulle få lov til å hvile litt i forhold til det å ikke være så lenge på samme plass. Så veldig mange tunge kriminelle kom til Tromsø. Jeg kom på en 10-mannsavdeling med en ledig celler, og de andre 9 satt for drap. Så det var litt sånn spesielt å komme inn på en sånn type avdeling. Spesielt når du er første gang soner. Og bare 25 år. Ja. Og unge gutten. Men jeg var godt trent og alt sånt, og han har vært med på litt. Så det var ikke sånn at jeg
jeg var redd, men etter hvert så forstod jeg det at veldig mange av dem som satt der satt ikke for det vi kaller for forsettlig drap. De satt dem og drept i affekt. Ja. At det har kommet en situasjon som har gjort at det har skjedd. Mm. Og det blir noe helt annet. Ja. En planlagt drap. Ja, uheld. Ja, det er uheld eller en situasjon som har oppstått sånn at et liv har blitt det har gått. Ja. For det kan skje hvem som helst. Ja. Så var det en som satt på satt ikke på min avdeling, men han satt på en annen avdeling og satt på 21 av fengsel, altså Norges strengeste straff. Mm. Han hadde en kompis i fengselet der som ikke likte meg så godt, men som ikke torde å ta meg selv. Så når vi skulle ha en sånn pizzakveld når Røde Kors kom, så var rett bak meg i køa, og så dro han meg inn på styrkerommet mens han kompisen sto holdt igjen døra. For det var ikke noe kamera der. Og da visste jeg at jeg skulle betale dager da. For han har ikke noe å tape, hva han skal få, 21 år til. Ja. Men da var det sånn Matrix-aktig. Jeg så alltid i sakte film, mm. hvor var det løse gjenstander på styrkerommet som jeg kunne bruke eventuelt. Og det første, bare så det jeg sagt, en skandinavisk mester i kickboxing har vært... tre år på rad. Det er noen år siden det da. Mm. Men nesten 2 meter lang og rekkevidde som... Ja. Så, men anyway. Han gikk etter strupe hodet. Noe det første han gjør. Mm. Og jeg fikk vridt hodet akkurat så mye at han traff meg sånn at han sneia på en måte. Så kom han i ubalanse og jeg fikk slått i brystet på han. Sånn at han gikk ned. Og så fikk jeg røkket opp døra, mm. sånn at den andre ble jo med inn døra. Mm. Sånn at adrenalinet kokte. Så jeg bare hoppet ut derifra, sånn at vakter og sånn fikk syn på meg. Mm. Og da hamnet jeg på isolat. Ja, selvfølgelig. Jeg satt, satt faktisk 17 dager på isolat. Jeg fikk et puslespill på 3000 biter, og det var bare himmel og hav. Det er jo sadistisk nesten det der. Så jeg satt nå opp brettet fremfor meg, ikke sant? Og så, for du må jo se hva du skal lage. Og begynte da, i en sånn celle, så tar de fra deg alt av klær, alt av ting, til og med lakene som ikke skal henge deg og sånne ting. Så du hører jo ingen lyd da. Og det er jo nesten bare, bare en liten lyd. Ja, ja. Den bare simmer det går, ja. Så jeg var inne hos legen hver dag for en sjekk, så ser jeg, nei, det går bra. Og så neste dag, nei, det går bra. Ble ferdig med det puslespillet etter 14 dager, men det manglet 3 biter. Så det klikket for meg, men seriøst. Jeg lukket på det. Lenge. Jeg var på den callingen, sant? Jeg skulle ta den fritidsleden. Så jeg sier, det mangler 3 biter, for faen. Ja, nei, men det kunne han bestille fra fabrikken. Så hvor faen lenge tror du, skal jeg sitte her? Da sto det på siden, jeg elsker, Fretex, 15 kroner. Jeg kjente bare, åh. Ja, ja. Sant? Det har aldri, alle bitene. Det har aldri vært alle biten. Så kom jeg inn til legen på dag 17, så sier han, nå hvor det går? Nei, så jeg begynner å trives. Hæ? Det er så fint. Masse folk og masse prat og nei, det er ikke noe, det er ikke noe klager over. Så da... Da gikk det vel en liten bjell hos legen, eller? Hæ? Da... Ja, det sitter rett på psykiatrisk. Ja. Kom opp til psykiatrisk, så var det en tysk overlege, så sier han, det heter Lutger Kaiser, så ser han på meg, så sier han, Trond, det er veldig mange som prøver å overtale seg til å komme hit ja. Til psykiatrisk. men du trenger det. Ja. Du er isolasjonsskada. Ja. Og det var jeg. Ja. Ja. Det er jo ekstremt mye bruk av isolasjon i Norge. Ja, men det er vel ikke lov til å gjøre det lenger som vi har gjort da. Jeg tror at som jeg forstod så fikk Tromsø fengsel en refs i forbindelse med det. Fengselslegen gikk mot den. Og det er det som er med de fengslene og staten og kriminalomsorgen. Det er ikke bare bare. Mange av de legene jobber jo hardt imot det de gjør. Mm-hmm. Dere må sende den og den til psykiatrisk, og så går det 2 dager, så har den og den hengt seg. Mm. Altså, for lege, for et ansvar. Jeg ga jo beskjed. Mm. Og så 2 dager etterpå, så har den hengt seg. Mm. Så det blir jo en kamp mellom fengselslegen og kriminalomsorgen. Mm. Og den er jo
hva kommer først, helse eller soning, ikke sant? Ja. Fengslet vil ha deg straffet mest mulig, helse vil at du skal få det best mulig. Ja, ja. Jeg for min del skriver jo selvbiografi. Mm. Jeg har fått Agathe Skappel med på teamet, og tok kontakt med meg. Så har jo i 19 av 25 av de siste bøkene hennes nå blitt bestseller. Ja. Tre forlag har tatt kontakt, hun tok kontakt, tenkte jeg yes. For hun er sånn, når hun får en go, hun kjenner at det her er bra, så ender vi nå det. Ja. Til det blir en suksess. Mm. Så jeg priser meg lykkelig å ha hun på laget nå. Så nå driver jeg og skriver notater, og har gjort nå et år. For når du skriver notat, en tanke kommer jo gjerne inn i hodet ditt, men så forsvinner den jo igjen. Ikke sikkert den kommer tilbake. Nei. Så husk å skrive den mens den er der. Ja. Så derfor har jeg hele tiden med meg en notisbok og en pen, eller mobilen. Og så skriver jeg den, bare stikkord, for da fyller jeg det ut etterpå. Og på den måten så har det begynt å bli litt klærbøker nå. Så boka i seg selv skal hete Veien tilbake. Og jeg tenker også det at cover, eller kan du si omslaget, skal være før- og etterbildet. For, for det viser bare en reise som har vært vanvittig. Ja, det er heftig, bare bildene sier jo alt. Ja, og da har man gjerne lyst til å kanskje vite litt rundt det. Ja. Men det viktigste av alt med boka, det er at folk skal bli kjent med meg, min historie, og hvordan jeg har kommet meg ut av avhengigheten. For det har ikke bare vært en lett vei. Det er ikke bare å bli sluttet. Men å fortelle litt av det her, og aldri gi opp. Fordi at når vi sprekk, så tar vi med oss all skammen, vi tar med oss alle mislykkelser, vi tar med oss alt driten, så vi gidder ikke på nytt. Men det er da det må reise deg opp, prøve på nytt. Ok, funker ikke det, prøv noe annet. Funker ikke det, prøv en annen ting igjen da. Sånn, til slutt sett det. Er det ikke det, jeg tror det var Albert Einstein sa, hvis du prøver det samme 10 ganger og forventer et annet resultat, så er du en idiot. Ja. Ja, jo. Det er det, ja. Ja, ja. Så det også går jeg litt tilbake på hva jeg leste om mental helse, da, er jo at de beste teknikkene for å endre hverdagen sin, er å gå gjennom hverdagen sin, se hvilke mønstre du gjør, og så endre mønstre. Så er det sånn, du har folk da som våkner liksom samme tid, går og tar den samme dusjen, samme kaffekoppen, går på jobb, går etter jobb, møter samme venner, og så går de hjem, og så sitter de der bare, hvorfor sitter jeg med de samme problemene og tankegangene, og samme depresjonen og sånne ting, så er det sånn, du lever livet ditt på repeat, det er jo ikke rart at du sitter med samme tanker og følelser da. Det er jo der du må endre det. Ja, det er en veldig interessant opplevelse av det, faktisk. Det var jo i den forbindelse når jeg ble syk med PTSD-en, så hadde jeg en sånn, kallet en selvutviklingsprosess, hvor jeg gikk i sånne grupper og sånn. Og jeg da var med i en gruppe, og der, jeg hadde et så stort ønske om å få til noe positivt i livet mitt, altså en endring, for at det var, alt var så dritt. Alt føltes så dritt. Og da var det sånn, i stedet for å spytte snusen på bakken, så gikk jeg og spytte den i søppelbøtta. Så var det med tyggisen. Og så bare gjorde jeg sånne små endringer underveis da. Bare sånne små justeringer. Så til slutt så liksom, at jeg endret hele altså min egen oppfatning av hvordan jeg selv er da. Ja. Og det er liksom bare små ting du kan gjøre da. Er traumebehandling noe du ser frem til? Både og. Ja. Det må være veldig skummelt. Det er dritt skummelt. Ja, jeg tenker det er litt skummelt, for jeg tror det at jeg har en del ting som ikke jeg vet at jeg har. Så kommer det til å dukke opp, ja. Som de ser. Som kommer til å mest sannsynlig gjøre de store forandringene. Jeg sitter i en sånn, jeg skal gjerne ønske at jeg kunne fått 12 uker til. Noe som jeg har gjort det en gang. Og så bare gjør det en gang til. Ikke med å forvente noe annet resultat, men bare forsikre meg om at det er sånn det er. Altså, jeg er jo uføretrygd da. På grunn av bektrøv, leddgikt og slitasjegikt. Og på den sekundære diagnosen så er det PTSD. Altså, du har ikke noe som er en. Det er ikke foreliggende noen papir av hvordan man henter ut en PTSD til noe som er. Det bare ligger der. Nå skal vi undersøke det da, hvor det er hentet fra. Eller om de bare regner med at han her har PTSD. Ja, jeg får fikse mye. Men nå tenker jeg at, og det synes jeg alle skal tenke så rett inn i behandling. Først drar du inn for å fikse deg selv. Men mens du er i behandling, så må du også legge til rette for når du skal ut. At du har på plass
bolig. Du har på plass et team. Mm. En IP, en individuell plan som du følger opp med ruskonsulent, så du får gjort de tingene du skal. Søk på jobber. Du trenger ikke å jobbe 7 dager i uka. Ja, 2 ganger i uka. Hva er det for å sosialisere deg? Du trenger ikke å finne deg leilighet til 15 000. Du kan bo godt for 5, 6, 7 000. Mm. Flytt vekk fra der du har vært. Ja, det er godt. Finn en ny plass. Mm. Forny livet ditt. Mm. Ikke bare inne, men det som skjer i praksis. Ja. Endre mønstre. Mønstre, alle mønstrene. Ja, ja. Og det er det jeg kommer til å gjøre nå. Her er du erfaringen din igjen som gjør deg sterkere, ikke sant? Mm. Ja. Du ser hva som har blitt gjort feil før, så da vet du hva du er nødt til å ha på plass. Når du, ja, ikke sant? Mm. Og derfor vet jeg at jeg vil komme til å lykkes. Ja. Mm. Og jeg, med det jeg vet, der jeg var da, og sånn som de la det opp, kall det etterpå for meg, så vet jeg på en måte at du er trygg da. Men, vi følger på samme plass, men jeg vet hvordan dette her er lagt opp for å følge deg opp etterpå. Så at de forbereder deg hele tiden på at du faktisk, om 12 uker så skal du hjem. Men det er ikke litt sånn, hva skal jeg si det, litt håpet å si at jeg vet at jeg klarer det her. Nei, jeg mener at jeg må tenke at jeg skal klare det, hvis ikke jeg klarer det. Ja, men det spørs litt på hvordan du er som person. Da. Hvis du sier til meg at jeg skal klare det her, og så sier jeg nei, det tror jeg ikke på. Så er spørsmålet da, hvordan responderer du hvis jeg sier nei? Nei, men det er jo helt ok at du har den meningen. Ja, ikke sant? Og hvis du har den tankegangen, da går det. Ja, ja. Men hvis du hadde vært sånn der, faen, han sa det, ikke har trodd på meg, jeg tror ikke helt, kanskje det stemmer litt det han sa, kanskje, jeg har jo skridt ut der før, ja, men jeg har jo, så da begynner den der negative spiralen med en gang, ikke sant? Hvis det bare et ord skal sette deg ut, så er det på feil, ja. Ja, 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 så det er derfor du må liksom være sånn. Jeg satt og trodde at etter uke 1 at jeg var for syk til å være der. At du var for syk? At jeg var for syk til å være der, ja. Mm. Men jeg tenker at hvis du har den der motivasjonen, at hvis du sier til meg at du skal klare det, og jeg kommer med respons på den, nei, jeg tror ikke på deg, så skal det bygge flammen i deg til å overbevise meg. Men det skal ikke overbevise meg. Motivasjonen er jo forskjellig. Det eneste jeg skal bevise meg selv. Ja, men samtidig så kan du bruke andre som springbrett til å motivere deg selv til å komme deg kjappere inn i den retningen. Da. Ja. Så ja, sånn som, jeg vil ikke si at drømmen min er å bli rik, og da spørte jo tante meg, hvordan skal du bli rik? Jeg sa, jeg vet ikke, jeg vet bare at jeg skal bli rik. Og da begynte jeg å le av meg. Og inni meg da, så skapte jeg sånn bare vent og se, en dag skal jeg komme, en dag skal jeg komme og bare vise, her, hva sa jeg liksom. Så, det har jeg også sagt til min datter, da stod med en basketball, dunket var langt unna. Så sier jeg, hvis jeg treffer noen, så blir han pappa rik. Kastet. Og så traff jeg. Hun ble jo kjempeglad. Ja. Pappa skulle bli rik. Ja, ja. så sier jeg det at, men det blir jo ikke riktig enda. Men pappa skal ha behandling først. Mm. Hver gang jeg hadde behandling, så hadde jeg sett at jeg skulle klare det. Mm. Ja, men det er en god innstilling det. Ja, men man kan ikke tenke annerledes. Nei, det er helt enig. Men så er spørsmålet, hvor mye har du trodd på deg selv? Når jeg reiste inn i Kristiansand, så trodde jeg 100% på det. Ja. Men da gikk det bra også, gjorde det ikke? Ja. Den etterpå var jeg ikke moden nok for det, for når avhengigheten var kommet og tatt over igjen hos meg, så var det så mye sterkere. Jeg vet ikke om du ikke skjønner helt hvor jeg skjønner hva du mener. Hun hadde bare på det smakebit. Jeg ville ha hele kaka før jeg skal inn på nytt. Ja, det blir jo gjerne litt feil da, ikke sant? Men vi er jo litt rar der. Ja. Lønningssystemet får jo aldri nok. Nei. Nei, men det her er veldig, veldig interessant, jeg tror. Ja, det er det. Vi begynner å nærme oss slutten. Vi har snart en 2 timers podd. Men det er jo utrolig hyggelig å prate med deg. Ja. Det er veldig åpent. Føler man kan liksom bare snakke med deg, det er veldig åpent. Da. Det er en fin samtale. Ja. Det er veldig, veldig hyggelig at du ville komme. Det er veldig fint å snakke med det jeg kaller en erfaringskonsulent. Mm. Ja. Ja. Takk for det. Ja, for det er det du er. Ja, blir det. Ja. Mm. Så er det jo bare å fortsette å ha den innstillingen du har, da, så er det jo ingen andre som kan stoppe deg enn deg selv. Nei. Og det er bare å fortsette å tro på det, liksom. Bare... Vi tror på det, vi heier på det. Ja, vi heier. Og så blir det litt den der, jeg tror ikke før jeg får se det.
Nei, men det er riktig. Ja, men jeg gleder meg til å se det. Ord og handling. Ja, så jeg gleder meg til å se at det er ferdig, men jeg tror ikke på det før jeg får se det. Men det er en motivasjons til deg fra meg. Takk. Så ikke ta det negativt, men, gjør det ikke. Men jeg tror ikke på ting før jeg ser det med egne øyne. Men jeg har troen på at du klarer det. Det har jeg. Og jeg tror jeg vet hvordan du kommer til å reagere på traumebehandling, så jeg gleder meg til du skal inn. Ok. Blir det spennende å se da, når, hvordan det blir? Jeg treffes vi nok sikkert på nytt igjen når, når den tiden... Vi kunne jo tatt for eksempel en ny podd når du har vært der. Så kan vi se hvordan din opplevelse er der. Ikke samme mann her da. Nei, jeg vil tro at det er annerledes. Jeg er i hvert fall annerledes. Så, ja. Ja, men tusen takk for at du kom, Trond. Ja, takk for at jeg fikk komme. Mm. Jeg er veldig hyggelig å ha deg med. Så. Og følg veien tilbake på Instagram, det er viktig. Ja, og så når boka kommer ut, så er det bare å kjøpe den. Yes. Ha det bra. Ha det godt. Ha det. Say, look, actually, do I want a problem? No, I don't think you I don't ever want a problem. But when they say they want a problem, I say no problem.